En gang i eldre jernalder, for over 1500 år siden, ble en kvinne gravlagt i en røys høyt oppe i skråninga på Refsnes. Med seg i grava fikk han noen av sine eiendeler, og over grava bygd slekt og venner en røys som minnesmerke over kvinna. Over tid ble den ene gravrøysa til over 40 røyser samlet i et stort gravfelt. Gravene var godt synlige fra Selnesbukta og innseilinga til Sørfjorden. Fra røysene kunne de døde sku utover land, strand og sjø, og passe på gården og slekta. Årene gikk, og tidene skiftet. Den gamle norrøne åsatroen forsvant gradvis da kristendommen ble innført i landet. De gamle tradisjonene med å gravlegge de døde i røys og haug ved gården, ble erstattet av nye kristne ritualer med begravelser i vigsla grunn på kirkegården. Tilbake lå de gamle røysene på Refsnes, glemt, og etter hvert som århundrene gikk, gjemt, overgrodd og nedvokst av busk og kratt. 1500 år etter kvinna ble begravd i en røys på Refsnes, ble det gamle gravfeltet gjenoppdaget av arkeologene. Og for at alle skulle få oppleve røysene i det vakre landskapet som omgir dem, og ta del i historien, måtte de ryddes fram i lyset. Siden har gammel og ung, grunneiere og arkeologer, skoleklasser og interesserte, arbeidet møysommelig med å rydde fram de gamle gravrøysene. De har felt trær og fjernet busker, kratt og vegetasjon i plaskregn, sol, vindstille og ruskevær. Etter hvert har små og store røyser dukket fram på den gamle hedenske gravplassen, røyser som gir oss muligheten til å få innblikk i en tidligere trosretning om hvordan menn, kvinner og barn en gang bodd, levd og dødd her ved fjorden. Røysene på Refsnes ligger igjen godt synlig, sånn som de en gang var ment til å vises i landskapet. Vi kan i dag stå og sku utover det gamle gravfeltet og på nytt undres over fortidens mange mysterier. Sånn kan det som ble skapt for lenge siden og det som skapes i dag, gjennom rydding, tilrettelegging og tilgjengeliggjøring, bli verdifulle elementer i kulturmiljøet også i fremtiden.